kompost som de kaster i kompostbuttet, og så blir det laget til jord. Skal være snus, eller? Ja, jeg snus, da liker jeg forbi. Han var tom uansett. Herregud, ja. Sånn kan man ikke gjøre. Vi har en plass til en emballasje. Hvor blir søppelet til hjeltenes av? Det blir levert til Indre Hordaland Miljøverk, som er på Voss. Etter det er veit, så deponerer de i dag. I alle fall Forleby. Det er restavfallet. Ja, og komposten mener jeg går til Odda til noe som heter bioplan eller et eller annet sånt. Og det er jo da til kompost. Hva kan man bli brukt som? Restavfallet du vil ha nå? Ja. Jeg vet ikke hva... Voss deponerer det jo i jorda, men andre plasser så kan det bli brent. Når det gjelder matavfallet, var det det du så hadde et spørsmålet? Ja. Ja. Matavfallet, det kan jo da brukes til kompost. Mm. Det er det jeg vet. Ja. Hvor lang tid teker før komposten blir til jord, da, cirka? Det er litt vanskelig å svare sånn akkurat på. Det kommer an på om det er vinter eller sommer. Om vinter så tar det litt lengre tid, for det er kaldt, ikke sant? Mm. Hvis du har en kompostbinge, der du komposterer matavfallet ditt hjemme, så ser du at vinteren så kan det faktisk til og med fryse og det stopper litt opp. Mm. Men om sommeren så går det mye raskere. Men så kommer det også an på om det du har i komposten, om det er veldig vått. Så du må på en måte følge litt med på hva du har oppi, sånn at du har, det passer fuktighet, og det passer mengde, og ja, forskjellige slike ting da. Så du må følge litt med. Mm. Så det er litt vanskelig å si akkurat hvor lang tid. Ja. Og så lurte jeg på hvorfor det er viktig å kildesortere komposten, eller båset. Det er litt viktig å, synes jeg, å kjeldesortere båset, for jeg tenker at det, en del av det kan vi bruke om igjen, ikke sant? Både papir og plasten, for eksempel. Egentlig, når en begynner å sortere båset, så ser en at det er utrolig mye plast. Ja. Og det kan en faktisk nytte. Og hvis du hiver all denne plasten på en søppelplast, så blir jo ikke det omdannet til jord, det vil jo bare... være der. Mm. Men får vi samlet det, så kan vi nytte det til noe. Ja. Mm. Mm. Hvor masse båskaster kan jeg få Hjeltnes? Det vet ikke vi sånn per i dag, men vi har inngått en avtale med de som er å hente båset her. Og den avtalen den starter fra 1. januar. Og når båsbilen kommer her da, så blir disse dunkene der blir vegde på bilen. Så vi sorterer blant annet i vekk alt matavfallet. Det ser jo dere i kantina, ikke sant? Dere må ha matavfallet oppe i egne bokser. Og alt dette her, det blir da vegt på bilen. Så sånn som restavfallet da, det blir vegt
Og dermed så får vi vite det, hvor mye vi hiver. Ja. Her er da avfallet til blomsterdekoratørene, og det blir omskapt til kompost.